alle har opplevd å legge seg i en kald seng og kjenne at dyna begynner å varme. Men hvilken misforståelse er ikke dette? Det er jo vi som varmer dyna. Eksempelet illustrerer projeksjonsmekanismen. En projeksjon er en 180 graders virkelighetsforvrengning. Så hvorfor holder vi på med dette? Hvorfor tillegger vi omgivelsene reaksjoner og væremåter som egentlig tilhører oss selv? Altså en feiloppfatning mellom hva som skjer hos meg og hva som skjer hos deg. For gjennom projisering blir vi gjerne fordomsfulle og generaliserende. I det vi legger våre forestillinger over på andre, er vi bare opptatt av den andre og i liten grad oppmerksom på oss selv. Ved projisering plasserer vi hos andre det vi har vanskelig for å akseptere hos oss selv. Vi fraskriver oss eierforhold til egne uakseptable tanker, følelser, motiver og egenskaper, samtidig som vi tillegger andre personer eierskap til det vi avviser hos oss selv. Vi lager sannheter om andre, og vi tror på dem. Jan Atle Andersen skriver i boken sin Folkeskikk og uskikk på jobben at vi slipper å mislike hos oss selv det vi kan forakte hos andre. Nettopp fordi projeksjoner er et uttrykk for sider ved oss selv som vi har vanskeligheter med å akseptere, er det åpenbart at projeksjoner kan dreie seg mer eller mindre om negative attributter. Projeksjoner kan for eksempel handle om at vi oppfatter andre som ukritiske, feige, aggressive, slitne, sure, dominerende, grådige, selvopptatte osv. Er du oppmerksom på dette, da kan du raskere også bli oppmerksom på om du blir utsatt for projisering. Da har du også muligheten til å sende projeksjonen tilbake til avsender. Dagens episode skal altså handle om projisering. Hvis du vil ha enda mer materiale om dette temaet, har jeg laget en ekstra timeslang episode om fenomenet på patreon.com/sinnsyn. Det er episode 53 på Patreon, og den heter rett og slett projisering. Det er greit å ha noen å skylde på, da det letter litt på samvittigheten et lite øyeblikk, men på lengre sikt kan det skade relasjonene våre ganske ettertrykkelig. Velkommen til en ansvarsfraskrivende og skyldfordelende episode av Sinnsyn.